Come on. Try hard here, really hard. Confidence. Come on. Come on, confidence. Just go for it. Come on! Of course not. Du krysser bein og lener deg fremover. Du sitter stille og ser folk i svinger. Ser du har sansen for meg. Du møter blikket mitt, ser straks vekk igjen. Jeg holder blikket, vil fange glimtet. Ser du har sansen for meg. Du løfter hånda, drar han gjennom håret ditt. Smiler forsiktig, flikler litt usikker deg. Ser du har sansen for meg. Jeg ser på toppen, sa gulvet låka. Jeg kommer nærmere, har lyst å svinge. Ser du har sansen for meg. Musikken sier, kom løft opp hendene. Tror jeg har sansen for deg. Du fukter munnen og lener deg fremover. Jeg åpner munnen og har hjertet svinge. Tror jeg har sansen for deg. Thank you.
har sansen for meg. Ser du har sansen for meg. Ser du har sansen. Ser du har sansen. Ser du har sansen. Ser du har sansen. Ser du har sansen for meg. Tror jeg har sansen. Tror jeg har sansen. That was fun. What you doing there, buddy? Practicing. Is that how you do it? Maybe. I can't do this. Woo! Woo! Alright. Yeah, warmed up. Feeling good. How does that feel? Pretty damn good. Yeah. PDG. PDG for the PDPPP. DGIS. Thank what? God it's Saturday. Sunday. Sunday. What day is it again? What month is it? Is it December?